Cashewnøttene våre kommer fra Mosambik. Tidligere måtte de ta turen over det indiske hav til fabrikker som kan fjerne skallet. Støtten vi gir til cashewbønnene i Mosambik bidrar til at skallet nå kan fjernes i en fabrikk der nøttene dyrkes. På denne måten blir reisen kortere og mer miljøvennlig, samtidig som det skapes verdifulle lokale arbeidsplasser.